Har din virksomhet vært utsatt for informasjonstyverier, dataangrep eller andre rettslige prosesser? Da har du kanskje erfart at slike hendelser kan lede til økonomiske tap, sanksjoner eller i verste fall tap av omdømme. Når slike uønskede hendelser rammer bedriften, ønsker man raskt å avdekke omfanget og hendelsesforløpet. Hvem er involvert? Når skjedde hendelsen? Hvor stort er omfanget? Dette er spørsmål som du kan besvare ved å lete etter informasjon i e-poster, skytjenester og mobile enheter. Utfordringen er ofte at slike undersøkelser omfatter store datamengder, er kostbare og tar lang tid. Heldigvis finnes det gode løsninger for dette. Relativity er et verktøy som behandler elektronisk lagret informasjon i undersøkelser, granskninger og rettslige prosesser. Ved hjelp av dette verktøyet kan man på en sikker og en diskret måte samle informasjon fra relevante datakilder på ett sted. Her kan du tilrettelegge for raske søk, visualisere informasjon på en hensiktsmessig måte. Som et eksempel benytter plattformen avansert tekstmining, maskinlæring for å samle e-poster, meldinger og dokumenter inn i grupper. Slik identifiseres hvilke dokumenter som du bør prioritere i gjennomgangen din. Med andre ord, Relativity vil gjøre deg i stand til å svare på hvem, hva, hvor, når og hvordan. Her i BDO har vi lang erfaring med bruk av Relativity som verktøy. Dette gjør at våre rådgivere kan hjelpe deg med gjennomgangen av informasjon for å sikre en god prosess. Ønsker du å gjøre din virksomhet bedre rigget for å kunne håndtere uønskede hendelser i fremtiden? Benytt kontaktskjema under, så står vi klare til å hjelpe deg på veien videre.